Og gjenger gjennom hauet ditt nå, Janne. Hva tenker du nå? Nei, jeg er bare helt skjelven. Jeg hører på stemmen min, da. Helt skjelven. Hallo? Hei, Janne mor. Det er bare Jorunn Stiansen fra Postkodelotteriet som ringer. Ja, hei. Hei, min venn. Du, har du FaceTime, du? Det har jeg, hvis du gir meg et lite øyeblikk. Jeg har kjørt bil, så jeg har Ja, da må du swing inn trygt på veien der. Ja, nå har jeg gjort det. Så bra. Nydelig. Og henne er du på vei nå, henne? Du, nå er jeg på vei til å ta med meg sønnen min til tannlege. Til tannlege og høy. Det er jo sånn at du er med i Postkodelotteriet, og da deler vi ut gevinster til noen heldige vinnere, og du er en av våre heldige vinnere nå. Ok, spennende. Ja, det er jo det. Ja. Er du klar for å se om hvor du vinner? Ja. Ja? Skal du ikke telle til tre da i bilen, så trekker jeg ut? Ok. Ok. 1, 2, 3. En fin jul, tannlegeregninger, no stress. Ja. Herlighet. Det her er vel lunt når skole helse fra generalsekretæren i WWF og SOS Barneby og si tusen takk for at du er med og hjelper dem. Det betyr alt. Så flott. Da snakkes vi, Håbe. Tusen takk igjen. Takk selv. Ha det.